Hei og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Pia, og jeg er her med en Pias vektreisevideo. I dag så skal jeg snakke om startkurset jeg nå har gått på i 10 uker. Det er faktisk over. Vi er ferdige. Jeg kan ikke tro det. Det gikk så fort, og jeg vil tilbake. For dere som ikke har sett eller som ikke er helt oppdatert på disse vektreisevideoene og lurer fælt på hva slags startkurs dette her er. Det er et startkurs som jeg har gått på Moss sykehus, på overvektsklinikken, som jeg må gjennom for å få gastric sleeve-operasjonen min. Jeg har tatt på meg skriveboka som jeg fikk utlevert på kurset, for å, sånn at jeg kan liksom på en måte se litt på notater jeg har gjort meg, og få snakket litt sånn ordentlig om de forskjellige ukene. Jeg har også en oversikt her over de forskjellige kursdagene, sånn at jeg har alle temaene vi snakket om og sånne ting. Første kurset mitt var 15. august. Jeg filmet en sånn vektreisevideo etter første startkurset mitt, så jeg kommer ikke til å gå veldig i detalj på det, for det har jeg på en måte allerede snakket om, men jeg kan linke den videoen under her, så dere kan heller gå og se på den. Så var det da startkurs nummer 2, og der snakket vi om handlingsplaner. Handlingsplan går jo da ut på å bruke en plan for å klare å gjennomføre ting du må gjøre. Handlingsplan er et av de viktigste verktøyene vi får, og det var vel på en måte der jeg ble sånn, selvfølgelig, hvorfor har jeg ikke tenkt på det her før? Så vi fikk utdelt et ark, så vi har en sånn cirka mal å gå etter da, og skulle da på en måte skrive ned noen mål. For meg så, første målet mitt som jeg skrev ned i den første handlingsplanen, var det å begynne å spise frokost hver dag. Jeg er ikke noe frokostmenneske, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har snakket om det her i diverse videoer, men jeg har aldri vært noe frokostmenneske. Så for meg så var det på en måte det å lære meg til å begynne dagen med et måltid. Det bør ikke være noe stort måltid, men bare å få i seg noe på morgenen. For det første, det hjelper med energien, spesielt når jeg skal på jobb, så hjelper det veldig å ha fått i seg litt mat på morgenen. Det var ikke så vanskelig som jeg skulle ha det til å klare det. Og det å faktisk klare å gjennomføre en sånn handlingsplanpunkt, da, hvis man kan kalle det det, var veldig sånn, ja, jeg klarte det. Hva mer kan jeg klare? Nå som det er høst, nå som vi går inn til vinteren, altså det er bare, det her er årstiden min. Så å gå ut og gå tur 2-3 ganger i uka er nå målet mitt. Og jeg er heldig som bor sammen med en søster som er veldig flink til å gå tur. Og da er veldig flink igjen til å dra meg ut, sånn at jeg også blir flink til å gå på tur. Det går bare rett og slett på å prøve å sette små mål som du kan få til, for da får du en mestringsfølelse som motiverer deg videre. En av de viktigste tingene jeg lærte på det møtet her var faktisk det at man må være flink til å gi seg selv kredit for det man får til, i stedet for å tenke på det man ikke får til. For det er noe jeg er veldig, veldig flink til. Jeg er veldig flink til å pirke og ordne og styre og være negativ med meg selv og mot meg selv. Og være liksom sånn, å, du fikk ikke til det, du fikk ikke til det, men og da heller snu tankegangen da, fra det negative til det positive, og heller tenke på at, ja, men vet du hva, se på hva du fikk til denne uka her, du spiste frokost hver eneste dag, du gikk tur 2 ganger, og se på det positive, og prøve å ikke fokusere på det negative, er en sånn ting som også kan stå på handlingsplanen min, faktisk. Startkurs nummer 3 var om mat og næringsstoffer. Det var et kurs jeg gikk glipp av, for da var jeg og Guro på roadtrip, men jeg, noen kan kanskje si det at det var en dum uke å gå glipp av, samtidig som jeg egentlig ikke syns at det var det verste å gå glipp av, fordi at når det gjelder til maten og sånn, med mat og sånne ting, det har jeg fått veldig mye fra Guro, og fra Guro gikk på sitt startkurs. Selvfølgelig, det hadde ikke skadet å høre det en gang til, men utifra de andre startkursene som jeg hadde, så er jeg veldig glad for at ikke jeg gikk glipp av noen av dem, så derfor så gjør det ikke meg veldig mye at jeg gikk glipp av det. Nummer 4 var om ressurser, og jeg vet at det var flere på kurset mitt som tenkte på samme måte som meg, og det er at, ja, men hva slags ressurser er det jeg har? Jeg vet at det er ikke bare meg som fikk en litt sånn, åja, ja vel.
følelse når vi innså hvor mange ressurser vi faktisk hadde. Det går litt på det å vite hvem man selv er, noe som er en veldig vanskelig ting. Mange ganger så føler jeg at jeg kanskje ikke vet hvem jeg er, noe som er forvirrende, men skremmende, men også så vet, altså andre ganger så vet jeg hvem jeg er selvfølgelig. Det går på det at man gjemmer seg veldig, veldig bak det å være overvektig. Man gjemmer seg bak unnskyldningene det fører med seg. Så på en måte så blir det å gå ned i vekt, blir å finne meg selv igjen. Det er hvertfall sånn jeg føler det. Og det er også en av de tingene som motiverer meg, for jeg gleder meg til å finne ut hvem jeg egentlig er. Jeg gleder meg til å finne ut hvem som skjuler seg under unnskyldninger og angstanfall og mobbing og den greia der. Og det er en veldig spennende ting, men det er også en lang vei for meg å gå før jeg kommer dit. Så tenkte jeg at jeg skulle bare snakke litt om ressursene, og da ser jeg litt på notatene mine, for det her er da, ressurser er liksom alt du har råd over som kan hjelpe deg i å nå de målene du har satt deg. Og det er på en måte da, mine personlige ressurser er, altså mennesker du møter, mennesker du har i livet ditt, så er det holdninger, det er tillit, ferdigheter, det er engasjementet ditt, det er alt sånne ting som du på en måte, det du har å tilby, for at selv om man føler at ikke man har noen ressurser, så sitter man faktisk på en haug med ressurser, og det er en av de der viktige tingene som vi måtte lære oss, fordi at du tror at nei, alt er håpløst, det her går ikke, og så innser du det at ja, men vet du, du har faktisk ressurser og verktøy til å klare det, du må bare tenke annerledes. Så ressursene inkluderer på en måte alle menneskene du har møtt, har kjent, alle stedene du har vært, alt du har opplevd, alt som spiller veldig inn på den personen du er i dag, og hva du kan på en måte bruke for å komme deg videre. Vår lengste kursdag var nummer 5, og det var om fysisk aktivitet og trening. Dette er kanskje den mest minneverdige kursdagen for meg, for jeg fikk angstanfall. Noe som jeg ikke synes er veldig kult i det hele tatt, selvfølgelig. Og det gikk veldig inn på meg. Jeg var dårlig, jeg hadde influensa, jeg satt der med feber. Det var ikke en god dag til å begynne med, egentlig. Men det her også er en sånn kursdag der jeg har forklart detaljert i en vlogg, så jeg linker vloggen under her så dere kan gå inn og se på den, sånn at ikke jeg blir sittende og gjenta meg for mye. Fysisk aktivitet og trening er jo en veldig, veldig viktig del av det vi nå skal gjennom. Fysisk aktivitet er viktig. Man kommer ikke unna det. Man skulle kanskje ønske det, men det gjør man ikke. Og på mange måter så vil jeg ikke komme unna det heller, for jeg vet hvor deilig jeg synes det er å gå tur. Jeg vet hvor deilig jeg synes det er å gå tur på Alby, for eksempel. Problemet mitt er at dørterskelen min er fryktelig høy, og det tar meg mye å komme meg ut døra. Men så fort jeg er ute av døra, så fort jeg har begynt å gå tur, så synes jeg det er kjempedeilig, og jeg kan gå i 1 og 2 timer, hvis jeg så vil det. Det er det å komme seg ut av sofaen, det er det å komme seg ut døra, og der er jeg veldig heldig igjen, fordi at jeg har Guro, som er veldig flink til å dra meg ut døra. 6. kursdagen var et sånt informasjonsmøte på sykehuset med alle startkurser på en gang. Det var en sånn informasjonsdag som du ikke kan gå glipp av. Alt er jo obligatorisk, du kan bare gå glipp av to kursdager før du ikke får det godkjent, men den informasjonsdagen må du ha. Hvis ikke du fikk kommet på det informasjonsmøtet på sykehuset den dagen, så måtte du ta den informasjonsdagen sammen med et startkurs som begynner senere, før du kan få operasjon eller videre behandling, uansett hva du måtte velge. Det er en veldig informativ dag, og jeg synes det var veldig interessant å sitte og høre på. Jeg synes det er synd, for de snakker veldig, veldig lite om sleeve-operasjonen. Det er veldig mye bypass og veldig mye sånn opphold på NIMI og sånne ting. Og det synes jeg er litt synd, fordi at hva med oss som sitter og har lyst til å ha en gastric sleeve-operasjon? Men det skrev jeg også i vurderingen. Kursdag 7. Kanskje en av de viktigste for veldig mange, inkludert meg. Og det er mat og følelser. Jeg vet at når Guro hadde startkurset sitt, så hadde hun en veldig aha-opplevelse når det gjaldt den kursdagen her. For Guro hadde ikke innsett at hun spiste følelsene sine. Jeg har alltid visst det,
jeg har visst at jeg går og ser i kjøleskapet eller i skapet når jeg kjeder meg. Jeg vet at jeg spiser mer når jeg er stresset. Jeg vet at jeg bruker mat til å feire hvis noe bra skjer. Jeg vet at jeg bruker mat til å trøste meg hvis noe dumt skjer eller jeg er lei meg. Dette har aldri vært noe hemmelighet for meg. Eller noe jeg på en måte har vært i fornektelse for, at jeg er litt sånn, nei, nei, sånn gjør ikke jeg. Jeg har vært veldig, veldig klar over det. Så den dagen her var utrolig viktig for meg, og jeg har gledet meg til den dagen, fordi at jeg visste at det her er en dag der jeg må følge ekstra godt med, og jeg må ta notater, jeg må høre på, jeg må finne ut hvordan jeg kan slutte med det her. Og det var en veldig, veldig fin dag, det var en lærerik dag, og det er også da den der greia med at du sitter og hører på andre, snakker, og så blir du sånn, ja, sånn gjør jeg, ja, sånn har jeg det også. Ja, men det er jo akkurat sånn som jeg tenker. Du får så veldig den der, og det er så deilig å endelig kjenne på det at nei, du er faktisk ikke alene om å gjøre det her. Det er flere som har det sånn. Og det er på en måte noe av det med startkursen som jeg synes er nesten viktigst, fordi du sitter i et rom sammen med mennesker som har det akkurat på samme måte som deg. Det er ingen som lagt på meg 5 kilo, så går jeg ned 5 kilo og lagt på meg. Altså, det er ikke sånn jeg har det. Ja, greit. Det, altså, jeg sier ikke det at det er liksom, oh nei, det er ikke slitsomt, og det er, at det ikke er vondt for den personen. Men du kan ikke sette deg i samme bås som meg. For hos meg så er det ikke snakk om at jeg har gått opp 5 kilo. For meg så er det snakk om at jeg har gått opp 50. Så vi er på ingen som helst måte i samme båt. Og det å sitte da i en båt sammen med mennesker som har noe der å gjøre, er en veldig deilig følelse, for du føler deg ikke alene. Du får støtte, du får råd, du får tips fra andre mennesker som faktisk vet hva de snakker om. Startkurs 8 var om ambivalens og livsstilsendringer. Det går på det å være liksom vinglete i valgene dine. Alle ting har en god og en dårlig side. Ikke klare å bestemme seg, ikke klare å holde seg til det man på en måte lover seg selv. Det er en stor forandring jeg nå skal gjennom. Man kommer ikke unna det. Man kan ikke gjøre mindre. Man kan ikke snike seg unna, man kan ikke ta snarveien. Veien er lang, veien er vanskelig, og sånn er det bare. Men det er jo også den endringen som jeg er veldig motivert til å gjøre nå. Det er jo det som er forskjellen. Det er jo det som kanskje er forskjellen fra andre ganger som jeg har prøvd, er at nå vil jeg. Jeg vil med hele meg. Jeg har sett hvor flott det har vært for Guro, jeg har sett hvor flink Guro er, og jeg vil det samme jeg. Uansett hvor stor denne livsstilsendringen er som jeg skal gjennom, så er jeg klar for det. Og det er kanskje første gangen jeg faktisk kan si det. En annen ting som var et stort tema på denne dagen var det at vi er vanemennesker. Og å bryte en vane er en ufattelig vanskelig ting. Det å spise på følelser for eksempel er en vane. Det å ta seg noen snacks om kvelden er en vane. Det å kjøre innom butikken på veien hjem fra jobb og kjøpe en sjokolade er en vane, og det er vaner vi må bryte, og da blir ting ukjent, og ukjent er vanskelig, og det er skummelt, og man vet ikke alltid hvordan man skal takle det. Derfor det er veldig fint å ta og bruke den handlingsplanen som jeg snakket om tidligere, gjøre små forandringer underveis, sånn at du ikke får alt på en gang. For det også er en veldig viktig ting, for hvis du skal liksom på en måte vente til dagen du opereres med å gjøre en forandring, så kommer det sjokket og den endringen til å være veldig, veldig vanskelig å gjennomføre. Men hvis man begynner, ja, allerede før startkurset, hvis man begynner da med å gjøre små forandringer, sånn som det å spise frokost hver dag, eller gå tur litt oftere, eller bli flinkere til å si ja til å være med på ting, i stedet for bare å sitte hjemme, holde seg litt i aktivitet, gjøre disse små forandringene underveis, så når operasjonsdagen min kommer, så har jeg gjort forandringer hele veien, noe som vil si at på selve operasjonsdagen, så er det den største forandringen, er at jeg kommer til å våkne med en mindre mage. Den 9. kursdagen var bassengtrening. Der fikk jeg ikke vært med fordi at jeg måtte jobbe. Det var litt sykdom på jobben, så det var litt sånn få av oss til å velge av, så jeg fikk bare ikke vært med. For meg så var ikke det noe sånn stort tap. Jeg hadde ikke blitt med ut i bassenget uansett, men det kunne vi velge. Vi kunne velge å bare møte, vi måtte møte opp, men vi måtte ikke i bassenget. Så kom da kursdag nummer 10. Det her var første gangen som jeg ble sånn, oi, nå er vi snart ferdig. Nå er det ikke mange ganger igjen, og begynte å føle nesten litt sånn der panikkfølelse på grunn av det, for det var sånn, ja, men hva skal jeg gjøre når kurs er over? Altså, kurset kan jo ikke være over. Men det var om grensesetting.
Jeg har vel egentlig aldri vært noe veldig flink til å sette grenser, men jeg vet at det er mange som sliter med det mye mer enn meg. Men det går litt på det at når denne endringen nå skal inn i mitt liv, og at jeg må gjøre disse endringene, så må jeg være flink til å sette grenser med meg selv. Jeg må sette grenser for min egen del, i den form av at jeg kan ikke spise godteri og snop ofte. Jeg kan ikke spise mye. Jeg må være flink med frokosten min. Men jeg må også faktisk sette noen grenser for de rundt meg. Nå er jeg i en luksussituasjon igjen på grunn av Gura operert før meg, så alle vennene og familien våre er vant til. Altså, de vet hva den endringen her vil si. De vet. De har vært gjennom det med Guro. Så Nå skal de bare gå gjennom det med meg, så de kjenner til det. De vet hva det vil si. De vet hva Guro kan og kan ikke spise. De vet hva at Guro ikke kan spise eller drikke rett etter hun har spist. De har på en måte vært gjennom prøverunden med Guro, så nå er det bare ny prøverunde med meg. Kursdag 11. Jeg skal prøve å snakke litt kjapt og være litt kort, fordi at nå har den videoen her blitt veldig lang. Men det var om stress. Hello! My name is Pia and I'm stressed. Er det en ting jeg kjenner til, så er det stress. Jeg har hatt stresshodepine, migrena mi er linka til stress. Jeg kjenner til stress, jeg har følt på stress, og jeg vet hva det vil si. Jeg vet hva det har å si for meg å spise vaner og spise rutiner. Jeg har, altså det er ikke et ukjent konsept, men det var veldig greit å kunne snakke om det. Det var veldig greit å på en måte høre andre snakke om stresset sitt, og hvordan de taklet det. Prøve å finne noen verktøy til å takle stress på en litt annen måte. Det blir på en måte en av de tingene som jeg må jobbe med fremover, er å finne en måte å takle stresset på som ikke er å spise. Startkurs 12. Siste startkurset. Ikke noe gøy egentlig. Det var ikke en gøy situasjon å være i. Det var flere av oss som var ganske enige med at vi kunne gjerne ha 10 kursdager til. Det var en så trygghet å ha det kurset og dra til hver mandag. Og det var en veldig sånn usikker ting å møte når man visste at nei, nå skulle vi ikke hit neste mandag igjen. Det var trist å si ha det til alle sammen. Altså, vi har en Facebook-gruppe, en lukket Facebook-gruppe, sånn at vi kan på en måte motivere hverandre, snakke med hverandre, hjelpe hverandre der. Og det er jeg veldig takknemlig for. Vi skal fortsette å prøve å møtes innimellom. Vi kommer til å se hverandre. For oss som skal opereres kan hende vi se hverandre på selveste operasjonsdagen eller på sykehuset etterpå. Det er ikke siste gang vi ser hverandre, men det var den der uvissheten om at oi, nå skal vi ikke ses på liksom faste tider hver mandag. På siste kursdagen så måtte vi også fylle ut et skjema som skulle gis da tilbake til kurslederen, der vi satte opp ønsker for videre behandling. Jeg vet at jeg har sagt det her før, men for meg så har det aldri vært noe tvil om hva jeg ville. Jeg har gått inn i det her med viten om at jeg skal gastric sleeve opereres. For meg så har det aldri vært sånn, vi får se om jeg finner ut at det er noe annet jeg har lyst til. Nei, jeg skal gastric sleeve opereres, det er det jeg vil. Jeg kommer ikke til å på en måte forandre mening og ha lyst på noe annet. Jeg vet med meg selv, jeg kjenner meg selv såpass at jeg må opereres. Jeg må ha den fysiske tingen som sier stopp når du er mett, du kan ikke spise mer. Og det er det jeg får ved hjelp av operasjonen, og jeg kan ikke, altså jeg er så fornøyd med valget jeg har tatt. Jeg føler meg så rolig når det gjelder beslutningen jeg har tatt, og det er veldig, veldig deilig faktisk. Jeg har aldri vært så selvsikker når det gjelder et valg noensinne. Jeg vet at det her er riktig for meg. Jeg vet at det her er det som kommer til å hjelpe meg. Jeg skjønner hvorfor sykehuset mener at det her er nødvendig, for det er det absolutt. Startkurset har hjulpet meg så utrolig mye. Bare det å sitte og prate med andre som sitter der og er like usikre og forvirret som meg, er utrolig frigjørende, og det hjelper på så mange måter, og jeg synes nesten litt sånn synd på de som ikke fikk muligheten til å ha det her først. Å gå ned i vekt kommer ikke til å løse alle problemene oppi her. Det kommer til å kreve veldig mye jobbing ved siden av, og startkurset var en utrolig fin start på det. Så det er vel kanskje derfor det heter startkurs. Men jeg er kjempefornøyd. Jeg er kjempefornøyd med kurslederen vi hadde, og brukerrepresentanten vi hadde. Jeg er så fornøyd med gruppa mi. Det var en gjeng med
fantastiske og herlige mennesker. Det var, altså det er en dame der som, altså hun, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal på en måte fortalt hvor mye den dama motiverer meg. Hun er så fantastisk tøff. Og vi er vel, gruppa er vel egentlig ganske enige om at hun er på en måte den som virkelig har motivert oss disse 10 ukene. For fy fader som hun får til ting, altså det er helt utrolig. Det er, hvis jeg kan være halvparten så flink og tøff som hun har vært, så tror jeg kommer til å komme veldig, veldig langt. Vi har hatt 2 stykker spesielt som på en måte virkelig har holdt humoren i gruppa. Og det er en sånn viktig ting, du må kunne le, du må kunne smile, ha det gøy, fordi at det her er en tøff ting man skal gjennom, og da er det viktig å bruke litt humor. Og det sørget virkelig disse 2 menneskene for. Det har vært en utrolig, utrolig bra opplevelse. Jeg var nok skeptisk før jeg begynte der. Jeg syntes det var skummelt å tenke på at jeg skulle gjøre noe, gå dit alene i 10 uker. Og snakke om ting som jeg kanskje ikke synes er veldig morsomt å tenke på. Men som alltid så hadde Guro rett, og startkurset er noe av det viktigste og beste jeg har gjort på veldig, veldig lenge. Da har jeg babla nok. Som sagt, etter hvert så kommer det til å komme et blogginnlegg der jeg detaljerer litt mer fra notatene mine og sånne ting. Når det er ute så lenker jeg det under her. Hvis dere har noen andre spørsmål, så kom med dem, så kan jeg kanskje filme en Q&A hvis det blir nødvendig. Fordi at hvis dere har noen spørsmål, så må dere bare spørre, for jeg kommer ikke til å holde tilbake på noen ting. Jeg er en åpen bok når det gjelder dette her, og jeg har sagt det flere ganger, jeg vil dele hele den reisen her med dere. Så ingen spørsmål er farlig å spørre om, det er bare å spørre, det er ingen dumme spørsmål, bare å spørre. Og så håper jeg dere likte den videoen her, og så snakkes vi i morgen. Ha det!